Agutta, back with another. Okay, Agutta, i dag så kjører vi på med YLTV, gode gamle YLTV. Det der jeg liker meg best, blant streetsa, blant gutta, du vet. Og i dag så har vi noe jeg, for helt ærlig, jeg litt redd for å reakte på. Vi har reakta på det før, Izza. Og den gangen da så var norsk odlending ingenting, eller fortsatt ingenting, men det var liksom enda mindre da. Nå føler jeg at folk bryr seg om hva jeg sier, det krise, gutta. Ikke bry deg om hva jeg sier, seriøst. Hvis noe skjer, gutta, jeg sverger jeg får med deg backup av 1500 stykker, minst. Men ok, gutta, seriøst. Så Izza debuterte i fjor med Ghetto Atmosfære, den reakta vi på, og jeg syns den var litt dårlig produsert i hvert fall, litt dårlig miksa, og kanskje litt for gangsta for meg. Nå har han kommet med låta Nytt Nivå, som kanskje er true, kanskje han stepper opp, er på et nytt nivå. Så vi kjører på null tid, null tull! Blæ! So, this shit crazy. Som alle ikke forstår. Har designet som Buton. Spiller opp strapped up om vi må. Alle gutter klar for krig. Alltid på cash man, ikke noe krig. Hoidan er skinnende hvit. Se på en melding, du puller opp hit. Takk til polis. Dette her virker faktisk mye, mye bedre med en gang. Det sier jeg litt fordi jeg er livredd, og litt fordi det er sant. Mye bedre produsert. Beaten er fire. Musikkvideoen er ganske fett. Og for å være helt ærlig, det at det er så gangster, det gjør at det kanskje blir litt kult igjen, skjønner du? For det er så mye at det kanskje bikker litt over til fett igjen. Du trodde det skjedde noe spennende, oppdagede pakken og tippet det, wow. Jeg snakker i flose, jeg henter det dop, jeg går til skogen og gjemmer det. Er ikke typ som har mye tid. Chatter ikke med politiet, jeg teller penger i en maskin. Så bare hør på de her hos. Minne om området, han ene kiden i området flowa ganske likt som det. Men det er ganske fire, altså, det er fett det. Knytt i min bukse, jeg tar på meg hetta og løper for livet, jeg prøver. Se på han faen karen der, ja, what? Han er fyren, er jo cyborg, jo. Fuck, ikke skyt meg, Isa, jeg sverger, jeg er livredd for de gutta, hva er det for noe? Hold på et nivå, et som alle ikke forstår. Har de designet som Buton, spiller opp strapped up om vi må. Alle gutter klar for krig, alltid på cash man, ikke noe krig. Hoidan er skinnende hvit, se på en melding, du puller opp hit. Takk til polis, hæ? Meg og mine gutta, vi sitter på toppen, selger noen saker, det er meg og min kjappe. Hver gang jeg tørs, fyller henne i koppen, puller opp en fylt magasin inn i glokken. Stukker min tørst, penger kommer først, setter oss på alt, alle vet vi er størst. Løper for penger, det er ikke noe trøst, ser du oss komme da du vet vi er kjørt. Min bitch og noen Rolex på hånda, alle de stirrer når hun sitter på stranda. Kom det plutselig tekst ett sekund, så det? Det var liksom, det har ikke vært tekst noen steder, og så kom det tekst. Bare et random sted, det var litt rart. Men gutta, det her er ganske fett, mye fettere enn det forrige. Jeg synes beaten er kaos, mixinga er bra, hook er fett, videoen var fett, og det kan kanskje bli litt bedre teknisk med rappinga. Noen ting kunne flowa litt bedre, men det kommer med tid, det kommer med øving. Ikke skyt meg, seriøst, ikke skyt meg. Hold på et nivå, et som alle ikke forstår. Har designet som Vuitton, puller opp strapped up om vi må. Alle gutta klar for krig, alltid på cash man, ikke noe krit. Hoidan er skinnende hvit, se på en melding, du puller opp hit. Fuck the police. Vi baller på et nivå, et som alle ikke forstår. Har designet som Buton, spiller opp strapped up om vi må. Alle gutter klar for krig, alltid på cash man, ikke noe krit. Hoidan er skinnende hvit, se på en melding, du puller opp hit. Fuck the police, hæ? Ok, men det var fett det her. Det var kaos, banger, beat, alt det jeg sa. Alt jeg har sagt. Det er kanskje hakket for gangster, jeg vet ikke. For helt ærlig, fordi folk har virket en kaos gangsters. Så ikke skyt meg, jeg bare reakter. Ok, jeg bare reakteren, skjønner du? Jeg er som Charlemagne, ikke drep radio guy, ok? Jeg bare fucking ser og sier, skjønner du? Ok, ok, gutta. Så skal vi passe til likes. Det gjør vi, det gjør vi. Det var faktisk nytt nivå fra forrige. Det var mad step up. Så det er godt jobba. Godt jobba, Isa. Ikke drep meg, seriøst. Bare vær så snill, ikke drep meg. Jeg er livredd. Ok, ok, ok. Vi leser comments. Det er en som skriver, vi må få norsk hiphop opp i høyden. For lave tall på all norsk hiphop. Inn og supporte, like og dele, så kan vi løfte dette opp i høyden. Og det må gis applaus og like på, det er true, det er true. Vi alle er noen fucking haters, jeg også. Jeg også, jeg sverger. Nordmenn
må være de største hatersene i verden, og jeg, meg inkludert, jeg vet jeg også, jeg har bare blitt eldre, så nå er jeg ikke like hater, men jeg sverger da jeg var kid også. Jo nærmere en rapper kom fra der jeg var fra, jo mer hater jeg han, skjønner du hva jeg mener, det er helt hjerneskada. For sannheten er at som rapper, i hvert fall som lytter, men som rapper, så vil du også vinne på om en annen rapper blower, for da kommer det masse folk inn og lytter, og det vil på en måte blø over da til dere, så jeg er enig. Men folk, folk skriver kaos, folk skriver kaos. Afterlife, broren min, skriver norsk odeligge. Hva skjer? Jeg chilleren, bror. Chilleren, du vet. Jeg svegger helt til å være så kaos. Jeg skriver, hør på meg og lag deg en CV og søk jobb på Kiwi, Rema eller Coop. Bedre enn det du driver med. Rap er ikke for deg, broder. Jeg synes ikke dette var så verst. Og jeg tror noen folk skal føle det her veldig. Det er noen som liker sånn hardcore G-rap. Ok, det er litt blandede kommentarer, men sånn er det alltid på sånn her type rap også. Jo mer G du er, jo mer på en måte, skjønner du, så begynner folk å whatever. Og jeg er enig at det kanskje er hakket for G, for min smak i hvert fall, men jeg synes dette var kaos, gutta. Så det er godt jobba. Keep on the grind, og ikke drep meg, seriøst. Seriøst, ikke drep meg, jeg svetter av deg, gutta. Men ok, vi sjekker, VG, vi har ikke sjekket VG på en stund, vi blar opp kjapt VG. Oh lord. Jeg har glemt å skru på kamera. Fytti helvede, gutta. Er det mulig? Jeg må laste ned filmen og klippe. Fy faen som jeg klikker nå, ass. Jeg hadde glemt å skru på kamera, så jeg bare driver og filmer meg selv. Fy faen som jeg klikker, gutta. Sånne ting skjer hele tiden, ass. Helvete, ass. Ok, greit. Jeg må fikse det. Whatever. Hvis jeg kan bli første nordmann i verdensrommet. Se hvor mye han ligner på meg. Jeg skal til verdensrommet, gutta. Det blir kaos. Jeg skal reakte fra verdensrommet. Kjære lettis. Hvordan ser han astronauten der skakker ut enn meg, egentlig? Hvordan er det mulig at han astronauten der skakker ut enn meg? Avisa ser her. Norske Nima Shahinian. Eller så er jeg greit ikke å si det engang. Norske Nima Shahinian. Han er norsk nå, ja. Men hadde han ikke vært astronaut, så vet jeg at han ikke hadde vært norsk lenger. Denne setningen her gir faktisk ikke mening. Det står her, mann 28 sier at drømmedama må være helt perfekt. Drømmedama er jo ikke en dame. Drømmedama er jo nettopp en fantasi, ikke sant? Som er helt perfekt, altså. Det er jo, hva mener du, drømmedama er jo helt perfekt? Men en ordentlig dama må ikke være helt perfekt, det er det som er poenget. Du har en drøm som du skjønner, fordi du er voksen person og skjønner at ting ikke er perfekt, ja. Akkurat som usikker, akkurat la oss si han er superkjekk, da, ja, du er sikkert, du kan fortsatt være søppelmenneske, da. Folk legger alt for mye verdi faktisk i utseendet om dagen, altså. Akkurat som det er en høy verdi, uansett. Akkurat som det, liksom, skjønner jeg. Så det er studiet med dårlig nytt om korallrev. Er det noen gang vært gode nyheter på korallrev? Fucking, vi blæste jorda, vi har skjønt det på meg. Eller, ikke ta meg feil, det må være i avisa hele tiden, men skjønner du? Si fra når du har noen gode nyheter, da. Det er jo vei til at det går til helvete, da. Det er et krise. Det er altså en litt typisk avisa. Så først og fremst, shoutout Mustafa, som får bli i Norge. Det er spa. Men så er det så typisk avisa, ikke sant? Ja, Mustafa får bli i Norge. Men artikkerne rett under er at han der zameren blir løslatt, skjønner du? Det er sånn der, men ikke. Skjønner du? Det er fortsatt søppelodlendinger. Det var det. Da avslutter vi der. Ta og pass meg likes. Pass meg subscribe. Comments. All that good shit. Og så snakkes vi på. Plap, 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 plap. Just...